Feminismestund nummer 25. Det et skriftsted, eller et sted skriftarinnar som tar som ikke orska høylnæma Guds læro, tøyr og tei og tær, tei falskene, som ikke vilja akta Guds ord, men vilja ruja av heimsins tøyaraldo, tøymon dama til skriftsted i sera vel, ta det kommer til feminismena. Og til at så litt at det ta skriftsteg opp og bruka det og argumentera vi tog, men så må det bleka all hinne vekk, som vi tar snakk om her til. Hvis du hikker etter snir 24 undanfarne feminismestunden, så sarst du til at God skapar mannen til høtte, God gjør han høtte i kvinnene, og kvinnan skal være undergivende, kona skal være undergivende som mann, han henne høver, han henne forsyrkjare, og hon skal ikke utøve eller tilrena myndeløyke i mannen, men være kvirre. Konen ikke lov til å tale i kyrkjene, 4 Korinther 14, 4-8. Konen har ikke lov til å være eldstar, til menn som eldstar, til menn som hyrar, til menn som fralærere i kyrkjene. Jesus sier til å møte møynøyten ut av tøyru at hun løvde Jesubel at lære og at høle. Det var 2 ting. Det første var at det overhøver løvde henne lære. Hun skulle slett stoppe å lære. Overhøver ikke. Det verset som vi nå for hitje etter til Galaterbrevet 3, 26-28. Og jeg har hørt mengan falsnæra, falslærere, bruker dette verset, og sier til at og argumenterer for jaunstøv i kyrkjene. Ange måneder, Jesus eller Guds år har opphevet det her, hadde kvinnekoen. Det det slett ikke. Så måste du sørge for å bo i en 24 andre skriftstøv, og beie i gamle og Nye testamentet, som sier pura grøyt, at det måneder mellom mann og kone, beie i tjonalænen, og i kyrkjene. Og som det øyne jeg ser til øyne sånn at en avgift kone som bor hjemme til papasønnen, hun under papasønnen. Hun under hånden. Han henne hødd, han henne myndeløgje. Og i sånn ungdom, altså. Det verset som de bruker, som de misbruker, vil jeg si, til Galaterbrevet 3, 26-28, derfor jeg leser nå. Tog at så mennesker av tekken som vorne døpter inn i Krist, heva lettest ui Krist. Her hverstje jødi eller gritje, her hverstje trælur eller fralsur, her hverstje kattlur eller kallinna. Tog at tid allir ått ui Kristi Jesus. Tid allir ått. Ja. Her hverstje jødi eller gritje. Her hverstje jødi eller gritje. Hikko på disse tilfellene her. Her hverstje trælur eller fralsur. Her hverstje kattlur eller kallinna. Det tider allir ått ui Kristi. Hva merker det så? Ja, vi kunne konstatera på en av veien, det merker ikke at det er jaunstøy mellom mannen og konene. Det har vi sett ærestand fra at det det ikke. Så hva merker det her? Jo, det merker til at ui Kristi, kvært du så varst åren, så du det ikke møyr. Altså, etter versens standarder, etter heimsens standarder. Lett han hitje til fyrsta, her hversi jødi eller gritje. Tun jødadømur, tun omskjering, tun haldinga mausulev, til at du heldur kvile det, til at du ditten, fastar, alt det til, til nytta det ikke, til at du kom inn i Krist. Og gritjen til høytningeren, ja, han var en rævlig høytninger åren, men nå han kommet inn i Krist. Han loika, hans rattvise og i Kristus, som han finnes av naiv trygg, hon loika full og oppfyllt, som tja jødan, som jød i åren. Tøyer ikke moner av tøymbaven. Skill du?
Her kvarst træler eller fralsur. Træler eller fralsur. Til lukka mykje. Vart du træler, vart du fralsur. Ja, du træler nu? Eller tænar, eller hva som helst, eller fralsur, du var frujur, en frujur mavur. Til lukka mykje. Det er ikke det som det dreier seg om i Kristi. Det er ikke essensen av tog, at jeg kunne være i Kristi, Lukason. Her er hverst ikke kattler eller kattlinna. Nå som så i Kristi, under hånden, så er lukka mykje om du kattler eller kattlinna, til å si kvinne eller mavur, til lukka mykje. Altså, kan jeg komme inn i Krist? Ja, men jeg er bare en kvinna. Det er lukka mykje. Og ta det så er kommet inn i Krist, så er det ikke så sånn at mæveren var verdur enn konan. Det er ikke så sånn her. Det er det som nevnt. Men, oi, samansettingene, oi tjonabanden, oi kyrkjene, ta i det er samansett, så skal det fungera. Så hever det en rank. Det hever det, etter Guds åri, altså. Jeg vet ikke hva hver sier kvett, men etter Guds åri så hever det en rank. Og familien hever et hødd til mæveren, det er ikke konan, det er ikke anstøva. Kyrkjan hever en loslo, her er en pastorer, her er eldstar, og det er myndeløysen her. Men tar skulle ikke styra til en holdslig en hot, tar skulle være andalige menn. Tar skulle være høyleir menn, ikke kvinner, iver høvers kvinner. Kvoi til Guds årsida, bæra tøy. Bæra tøy. Her er hverst kattler eller kattlinna, og i Kristi som så er hverst kattler eller kattlinna. Men, er du en kristin kona og en kristin mævur og tider gift, så er kvinnan ikke i mannen og det er ikke jamstøva. Les Efesus 5, 22 og ut, så sørst du til. Og Kolossebrev 3, det var to som. Tid kvinner vil undergivna for mann og tykkara. Det mævren er høver kvinner. Du kanst ikke annullera det. Hette her stikk, hette her øyna verset annullerar ikke 4-5, ja, 4-5, 6-6 stikker i Nødja Testamentet og til sammans 4-25 i alle bøyblene som lærer det her. Det kan det ikke. Og tåser du som om det gjør det, så vil jeg gjøre der tro stort løsninger om det. Eller om det som du gjørst. Til fals, hikl og lign. Du er den falsnære, du er den hiklare, du er den lignare. Og en falsk lærere. Jeg vil hårslukar enn ta av lintene. Det er spudjande vann, sløsjelorste. Hatta tåla det at høyra lintene, men det er ikke tåla at finne meg inn her og larstekna til her. Men hette til, det som jeg vil si til her larsfyrd i 25 innsløyene, det er bøyblionar læra, da vet jeg det vel. Men det tålas ikke høyra det. Det vet jeg vel av at jeg har rett, og jeg tog som sier, jeg vet at du vet det. Jeg vet at jeg vet det. Og jeg vet at jeg orsker ikke høyra det. Det fløyte jo. Du får høyra det likevel. Hetta lærer ikke jamstøva. Tog at det enda vi, tog at tid er atler 8 i Kristi. Det stender ikke tid er atler jauner i Kristi. Men tid er atler 8 til nystøvan og isner. Tid er atler 8. Ye are all one in Christ. Og i Kristi er vi 8 vid vera lukka som setter saman og i lika med det vorsta. Og som det stender her i 4 Korint 12 at det var som limet for at hevda seg mot øren limen, at vi til at jeg ikke er i eia, så har jeg ikke lika, jeg er så lagt, jeg har ikke lyst til å si at det var det. Heldig det så tog pet, og petet har jeg til lika med? Nei. Og som limer kan skal møte vi til å ha hagre dård, hagre ære og en ære, men det er så, det er bare så. Vi kunne ikke alt være eia, vi kunne ikke alt være øyre og alt det der. Som er bare en lyttefinger. Og det må det finnes jo i. Herren setter limen der og likam som det her er hånden.
Her kvørst kallur eller kallinna, tog jeg tid atler ått og i Kristi Jesus. Tid atler ått i Kristi Jesus. Her stender ikke tid atler åns. Vi ikke åns, og vi ikke jøvn. Men vi tar samme virre. Og i Guds egen til ikke sånn at Gud hever større inde og større tokka til somme og ditten datten. Nei, erst du i Kristus, så erst du elskaver. Erst du i Kristus, så kan du ikke være annen røyner. Så at erst du være i Kristus, så han sånn blå i der, og erst du vaskaver, så erst du vaskaver. Men allikevel det sånn at tar vi kommer til himmel, så får vi et imsa løn. Vi får løn ta etter okkara verskje. Til å se om man ber at det at det alle 8 Kristus, så vil vi fære til 1. Johannes brev 5, og først King James. 1. Johannes 5, 8, eller 28. Det er trudger som gjør fragrøyng i himne, fægeren, åri og halvdjanten, og hese trudger 8. Tar 8, tar ikke ånds, og tar ikke øyne og samme, som Jesus only fastlærere klotta lorstendene vil fralære til kun. Tar ikke øyne og samme, når tar 8. Så er det så løs når røntja som Guds år, det er røntja det tåler ikke sannløygan. Hese trudger 8. Det stender ikke at tar øyne og samme, tar ikke øyne og samme. Goddømmer ikke øyne personer, nei, det er trudger personer, fægeren, soneren og halvdjanten. Men tar 8. Så skal du skilje alle ting rett. Og du skilje det rett ved å samarbeide skrift ved skrift. Lette opp skrift ved skrift. Halleluja. Ja. Hetta måtte legge trett. Og jeg røyder til, hevde ikke lust etter ødlens ned. Lust etter ødlens i høylt. Ødl 24 innsløyne. Det var ikke hva det tekker rundt 2 timer lagt sjårt. Lust etter og få et her på plass. Hetta trønsler få oss på plass. Og i okkara enda tøy. Tøy at Satan hever pumpa en av liggende ut i samfunnet som heter jævnstøva. Og kyrkjan hever kjepta. Bibelen lærer det ikke. Og så er det kommet inn alle stedene til vårt. Og til selv grunden til tjunabånden færre og i såret det. Til en denne liggende som heter jævnstøva. Det er ikke jævnstøva. Mæren iver, kona skal akta. Kona skal gjøre seg under som mann og skal akta som mann. Det lærer Guds ord pura grått. Hvis du vil være pettekristelig, så akta det til. Det er det som kristen gjør, det er bare under Guds ord, og akta det alt sammen, og gjør det rett. Og fløyte av hva heimeren sier, fløyte av hva kringvarp ditten og datten, alt heila lort sier, det er lykka fort. God over til alle, god sier retta, og vi trykker hva og ferdig, god over rett. Alle er røtter hava feil, alle er røtter likva. Vi kan ikke kalla oss kristen og tala for han og tala og i møte Guds åre. Og så finner vi et hvis jeg sier hetta så blir vi vel domt og så fører det opp. Sett oss lintene eller whatever inn i kjelten langstand stand her og lære fals. Det var vel domt det. Det var vel domt alle stedene. Og det var talt. Det var tolerere. Sannløgjen var ikke talt. Jeg vet at jeg har rett. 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 Og jeg har rett. Og tid vid dette øysene. Og det vi kjenner ikke sannløkken. Jeg vet det vel. Det er øyne ut av 1000 som vi kjenner sannløkken om at her. Øyne ut av 1000. Det må bare så være. Vi lever ser halen, slåskon, snifunti og tøyen. Jeg stod ikke på en klotta. Jeg stod ikke på nekran. Og ta Guds ord. Og ståle på de som nikka til Guds ord, ja. Jeg vet hatta sier Guds ord, hatta, ja, god over rett. Jeg har sett her, og gjev det rett. De ståle på. Til mun syskjen i herren. Mun sonn og syskjen i herren. Gjør så vel. Amen.